Hvordan spiller man etter gehør? Det handler om å kunne høre noe og spille det. Sånn ser det i hvert fall ut utenifra. Men det er et ledd imellom. Det er at man hører noe, og så klarer du å gjenskape den melodien i hodet ditt, og så spiller du det. Så det handler ikke nødvendigvis om å direkte kunne høre og spille, men det handler om å kunne omgjøre forestillinger om lyd, en melodi som man kan nynne eller høre i hodet sitt, til lyder på ditt instrument. Og det er egentlig en veldig enkel prosess, hvor man bare må leite fram lyden. Det er et kjedelig råd, men det er det eneste rådet som funker, og det er å starte med veldig enkle melodier som du kjenner veldig godt. For eksempel melodier som man lærte i barndommen. Nå skal jeg bruke en sånn melodi, spille den sakte, og jeg er ganske sikker på at dette er en melodi som du kjenner, og som du kan nynne i hodet ditt, og som du kanskje til og med kan synge. Og så skal du prøve å finne disse lydene på munnspillet. Og alle notene, eller alle, de eneste hullene du skal forholde til, er hull 4 til 6. Det er ingen andre hull som skal brukes. Det er en kombinasjon av noter på de hullene. Prøv å bare ta et tilfeldig hull, og spill bare på det hullet. Skal vi se, jeg ble litt forstyrret. Spill bare på det hullet, og prøv å bare ha rytmen. Hører med en gang at det her er feil. Så prøv en kombinasjon. Prøv å spille et annet hull i tillegg. Nei. Prøv deg fram. Du kjenner melodien, du kan høre den i hodet ditt. Og det handler bare om å gjenkjenne den på instrumentet. Så, hør melodien, tenk melodien, og finn ut hvor melodien er på munnspillet. Den er et eller annet sted mellom hull 4 og hull 6. Lykke til, jeg kommer til å gjøre dette sammen med flere enkle melodier.